Ich wollte nicht so schön, oder was? Wir sind also Hugo Trooperson. Vi sier at vi beveger oss mye til musikk i morgen. Vi får prøve å gjøre det. Vi prøver å vise det akkurat nå. Jo, har du vært der før, eller? Jeg har vært der så jævla mange ganger før. Det bare så jævla mange type kjør. Og alle sier bare kjør, det blind eller død. Det hvert for jeg, det det plutselig kjør. Og motherfuckers ler godt av den dritten. Hvem hører fort? Irriterer meg som faen, vær så godt, jeg skjønner godt. Motherfuckers drømmer nok, og jeg drømmer nok. Så da bare løv inn i klø, motherfucker. Hør de rappa! Fucker opp på feil på. Og jeg har disse karer ute, så det beste forstå. Jeg kan ikke tippe over shot, vi real hardcore. Og gikk opp for dritten her rå. Og ikke nå, så mange steder du kan snuble på. Og så mange snarveier som bruker opp. Så mange valg, så mye håp. Jeg gir egentlig faen ja, men blir det sånn. Kan det gå? Men jeg har fortsatt liv i behold. Så la det gå. Jeg titter opp og himmelen blå. Så kan det gå. Men ikke tenk deg galt på det nå. Vi lar det gå og jobber på å stige. Så kan det gå. Gjør fort de kjipe tankene på bord og se de død. For ting går alltid særlig fort når det blir seriøst. Og fort kan være bra, man får fort er fett. Men det blir fort på fort, og det ikke fett når fett er borte vekk. Hvis det fotfett er lett, fotfett er meg av rett. Rydder ikke bitch over lukka vekk i fotafrekk. Jeg ikke typen til å bli nå over spilt vekk. Fette konserter og alle stemmer jeg har spilt vekk. Har skrevet tett, men blir ikke mest på vekk. Jo, hvis den er den samme, kjører fortsatt helt perfekt. Og hvis det gjerne kan han bare klare å sette på rett. Vi gjør det lett å være frekk, jo fuck, send oss en check. Vi bare chiller det som vanlig, utsikt av de vi har tid. Får vi oss en smell, jo motherfucka, det ikke farlig. Retter oss og jobber, jo, hva har du lært av farlig? Nær en stor, stor tre, vi har en liten øk som Ali. Men jeg kan fortsatt liv i det for. Hva synes du om disse bevegelsene? Nei, det kjempeflotte bevegelser, altså. Masse musikk og masse bevegelse i det. Absolutt, veldig bra. Takk. Du brukte jo programvaren din nå, ja. Når de oppstod deg. Hva er det du finner ut av? Hva ja, altså, vi kan se på det her nå. Altså, jeg gjorde et opptak av dere nå mens dere holdt på. Så her får vi det. Og så kan jeg da se på det vi kaller et bevegelsespill av dette her. Da